Nei, det gikk fryktelig tungt i dag og skjøt veldig dårlig, og da hadde jeg ingen sjanse i dag. Jeg bomma veldig mye, og da gikk det ut alt sammen. Ja, hvordan var føret? Føret var bedre enn i går, men det er jo veldig tungt og sugende føret. Det er veldig treg snø, så det går tregt, men det var en fin skirenn. Men var du fornøyd med egne prestasjoner selv? Nei, jeg var ikke det i dag. I dag var det langt unna det jeg bør egentlig prestere. Takk. Ja.